Ok, folkens, i dag skal vi pranke Mert Arslan. Vi har 1, 2, 3, 4 kameraer, og vi skal faen meg ta han dødshardt i sensurer det. Han skal tas i dag. Han skal bli blæst av, det blir dritlettis. Følg med på den sykeste pranken noensinne. Jeg skal vise deg noe bare sjukt, altså. Jeg må bare se. Ok. Bam! You just got pranked! Fuck! Nei, hva faen? You just got fucking pranked! Oh shit! Oh shit! Se på trynet hans, altså. Se på trynet hans. Jeg ser på den kameraen der. Bak der, altså. Der, der. Sånn skjer, ass. Sånn skjer, ass. Skjer faen, ass. Det var alt vi hadde for dagens episode av Pranked med Ahmed. Ta nerden her med Pranked. Oi, sånn.